Tidlig på 1970-tallet i Balestrand mistet en person en ring med merker på innsida. Denne ringen ble senere funnet av broren til Sigrid Heggheim, som ga den til henne. Denne ringen kan anses som et symbol på et av Norges største justismord, som er når en person blir uskyldig dømt. I 1976 flyttet Sigrid til Trondheim for å studere. Hun forsvant etter å ha vært på en fest på Studentersamfunnet. Hun ble funnet voldtatt og drept på et jorde på Nidarvoll. Politiets teori var at hun var blitt drept på vei hjem natt til søndag. Vitnebeskrivelser bekrefter denne teorien, ettersom flere hadde hørt kvinneskrik i nærheten av jordet ved 2-tida. Men ringen var borte. Den dukket opp igjen på Støren året etter, og politiet etterforsket dette sporet. Året etter ble Torunn Finstad funnet drept ved Stavne i Trondheim. Drapet var ganske likt det på Sigrid, og politiet mistenkte at det dreide seg om samme gjerningsmann. Flere mistenkte fra Sigrid-saken ble sjekket på nytt, og mistanken falt på døvstumme Fritz Moen. Moen var en tidligere kjenning av politiet. Han hadde blant annet blottet seg for kvinner i området der Torunn ble funnet. Den natta Torunn ble drept, var Moen på en fest på hybelhuset. Dermed hadde han alibi for store deler av kvelden, men etter festen var han alene. Politiet brukte dette som grunnlag for mistanke mot han. Noen dager senere ble Fritz Moen arrestert og tilsto drapet. I 1978 ble Fritz Moen dømt for drapet på Torunn. 3 år senere, i 1981, ble han også dømt for drapet på Sigrid. Han fikk til sammen 21 års forvaring, Norges strengeste straff. Han forsøkte å anke dommen i 1982, men anken ble avvist. Han fortsatte å sone dommen og ble løslatt i 1999. I 2004 fikk journalist Tore Sandberg midler fra Se og Hør til å etterforske saken, og hans arbeid førte til at saken ble gjenopptatt, og Fritz Moen ble frikjent for Sigrid-drapet. Moen døde bare noen måneder senere av naturlige årsaker. På sykehuset i Namsos i 2005 lå en mann med navn Tor Hepsø på dødsleie. Noen timer før han døde, tilsto han drapene på Sigrid og Torunn overfor en prest og det lokale politiet. Før Trondheimspolitiet rakk å komme fram, døde Hepsø, og tilståelsen gjorde at Torunn-saken ble gjenopptatt. Moen ble frikjent for drapet på Torunn i 2006. Men hva slags bevis hadde politiet mot Fritz Moen? Sigrid ble etter all sannsynlighet drept natt til 5. september. Politiet baserte dette tidspunktet på vitnesobservasjoner og arbeidet ut ifra denne teorien i over et år. Den kvelden var Moen i Selbu, og han hadde derfor alibi. Da Torunn ble funnet drept, knyttet politiet drapet opp mot Sigrid-saken og lette derfor etter en felles gjerningsmann. Fritz Moen ble fort utpekt og tilsto drapet på Torunn. Politiet prøvde å knytte han opp til Sigrid-drapet, og etterforskningen baserte seg utelukkende på denne tilståelsen. Etterforskerne arbeidet ut ifra en hypotese om at Moen var drapsmannen. Alle funn ble derfor tolket opp imot og tilpasset denne teorien, eller lagt bort som irrelevante. Og siden Moen hadde alibi for natta Sigrid ble drept, la politiet fram en ny teori om at drapet kunne ha skjedd kvelden etter. Sigrid skal ha brukt ringen hun fikk av broren sin hver dag, men den var ikke å finne på åstedet. Året etter dukket den opp igjen i en idrettshall på Støren. Flere navngitte personer med tilknytning til Størenhallen skulle i utgangspunktet bli sjekket, men så skjedde drapet på Torunn, og Moen ble mistenkt for begge drapene. Ettersom at de ikke klarte å knytte ringen opp mot Fritz Moen, valgte de å betrakte den som irrelevant. Ringen var et av få tekniske spor i denne saken, men ble likevel utelatt som bevis. Det ble avdekket sæd med blodsubstans type A på liket til Sigrid. Dette var det eneste sikre tekniske beviset som kunne knyttes til gjerningsmannen. Politiet fant ut at Moens blodtype ikke stemte overens med funnene på Sigrid. En hypotese
politiet la fram, var at Sigrid ikke kunne ha blitt voldtatt, men at hun kunne hatt samleie med en annen person tidligere den dagen. Likevel ble ingen tiltak gjort for å finne denne personen. En annen teori politiet jobbet med, var at tilførelsen av bakterier kunne ha endret blodtypen som ble funnet på liket, noe som betydde at det fortsatt kunne ha vært blodet til Moen som ble funnet. Dette ble heller ikke gransket noe grundigere av politiet. I senere tid har det kommet fram at hverken politiet eller retten tok hensyn til Moens behov. Ettersom at han var døv og lam i den ene handa, var det store utfordringer når det kom til kommunikasjon. Hans forståelse for begreper, som for eksempel sannhet, kan det også stilles spørsmål ved i ettertid. Det kan være at Moen ikke forstod hva som ble ment da de ba han fortelle sannheten, og at han muligens gjenfortalte det han hadde lest om saken i avisen. I tillegg hadde Moen gjennom deler av livet sitt blitt mobba, og det er mulig at han oppga forklaringen politiet ønsket for at han ikke skulle bli oppfattet som dum. Under etterforskninga ble det ikke tatt hensyn til Moens kommunikasjonsproblemer. Dette kan ha vært en innvirkende faktor som gjorde at han ble dømt. Politiet og rettsvesenet har i ettertid blitt sterkt kritisert på grunn av de metodene de tok i bruk under etterforskninga og avhørene. I ettertid har politiet endret avhørsmetodene sine. Dersom politiet låser seg til en hypotese for tidlig i etterforskninga, risikerer de å gå i bekreftelsesfella. Da kan man lett overse spor som ikke bekrefter hypotesen. Etterforskere leter etter brikker i et puslespill, og om de på forhånd bestemmer seg for hva slags bilde de forventer å se til slutt, så risikerer de å kun lete etter brikker som passer, og forkaste de som ikke passer. Om politiet hadde håndtert sporene i saken annerledes, som for eksempel ringen, i stedet for å basere seg på denne tilståelsen til den mistenkte gjerningsmannen, så kunne kanskje utfallet av saken også vært annerledes. Likevel må vi se saken ut ifra sin egen tid, hvor teknologi og fremgangsmåter var annerledes. På grunn av manglende tekniske bevis er fortsatt drapene på Sigrid og Torunn uløste den dag i dag, og Fritz Moen sonet over 18 år i fengsel for 2 drap han ikke begikk.